Ok, jeg skal gjøre mitt beste for å prøve å filme programmet som jeg laget. Og så skal vi da plugge i USB-en på datamaskinen. Programmet er allerede overført, så det vil starte med en gang. Så selv om jeg har satt volumet på toppen der, så vil den ikke snakke, i hvert fall ikke så høyt som på videoen jeg visste før. Men jeg skal trykke på, så går jeg stein, og han får papir, og da vinner han. Ok. Det ble det gjort. Det blir et langt spill. Så hvis jeg trykker på B, så starter det på nytt. Han vant jo med noen. Det var det.